Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger der startet dagen med litt gråe skyer, men dere ser de ikke så veldig tette. Så det skal ikke komme noe særlig med regn, og det skal vel komme en god del sol etter hvert. Det som er værmeldingen, vi får håpe at det stemmer, for overskyet vær og sånt, det er det jo ingen som liker. Nei, det hadde vært kjekt å få disse skyene vekk fra himmelen sånn. At vi kan se hva farge han har. Vi tror jo at den er blå, men det er jo bare et optisk bedrag. Det er jo, som jeg har forstått, en del som har konfirmasjoner i helgen i Stavanger-distriktet. Og jeg håper jo at de da får en riktig fin dag til disse konfirmasjonene. Det ser ikke gale ut, men det er jo langt ifra blå himmel heller. Det var jo egentlig finere vær i går på de opptakene vi presenterte da. Men langtidsvarslet, det er langtids. For de nærmeste dagene sier nå at det skal være ok da. Du skal få temperaturer så vidt over 10 grader. Kan ikke akkurat påstå at det er kjempevarmt da, men det er i hvert fall bedre med en temperatur som ligger under 10 grader. Det har jo nettopp vært snø og forferdelige forhold i Stavanger og for så vidt hele Sør-Norge. Mange plasser i Sør-Norge, der er det kaldt ennå. Det var noen som kommenterte på Facebook i går at det snødde hos de. Det er ikke akkurat vanlig da. Det helst er bare når det sludder snør i midten av mai. Da vet du hvor du er. Da er du i Stavanger. Sånn så Thorsens bakeri og kafé synger. Jeg har en riktig god dag. Håper at det blir strålende sol fra skyfri himmel. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten noe fersen til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp meg.